The roof was blown away by the wind, and the walls of the house were already falling apart. Then everything was already floating in the flood. I miss school. I want to go back there because I love my school. Det er sånn at når en tyfon rammer, så er jo mange bygninger ødelagt, og det er sagt at det er ca. 12 000 skoler som er ødelagt på Filippinene, og de skolene som ikke er ødelagt, de blir naturlig nok brukt til de som evakueres, altså de folk flytter inn på skolene. Jeg hørte fra en av våre ansatte at i en skole sør for Tacloban by, så bodde det 7 familier i hvert klasserom, og barna sov på pultene. Vi vet at når en katastrofe rammer, og barn faller ut av skolen, og de er ute over lengre tid, så er det vanskeligere å få dem tilbake i skolen. Og vi vil ikke at denne katastrofen skal føre til at barn mister utdanningssyklusen sin på Filippinene. I don't know if I will get my life back. How I did. But I think there's still a chance that everything will return back to normal again.